learningphrases.com. Pretplati se na moj YouTube kanal. Izgledaš predivno. Du ser nydelig ut. Du ser nydelig ut. Du ser nydelig ut. Sviđa mi se tvoj stil. Jeg liker stilen din. Jeg liker stilen din. Jeg liker stilen din. Treba da se ponosiš sobom. Du bør være stolt av deg selv. Du bør være stolt av deg selv. Du bør være stolt av deg selv. Sviđa mi se tvoj stav. Jeg liker holdningen din. Jeg liker holdningen din. Jeg liker holdningen din. Sjajan si slušalac. Du er en god lytter. Du er en god lytter. Du er en god lytter. Sviđa mi se tvoj osmeh. Jeg liker smilet ditt. Jeg liker smilet ditt. Jeg liker smilet ditt. Predivna si. Du er vidunderlig. Du er vidunderlig. Du er vidunderlig. Sviđa mi se tvoje ime. Jeg liker navnet ditt. Jeg liker navnet ditt. Jeg liker navnet ditt. Tvoj glas je neverovatan. Stemmen din er fantastisk. Stemmen din er fantastisk. Stemmen din er fantastisk. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Jeg liker åpenheten din. Jeg liker åpenheten din. Jeg liker åpenheten din. Stvarno si snažna. Du er veldig sterk. Du er veldig sterk. Du er veldig sterk. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Jeg elsker den nye frisyren din. Jeg elsker den nye frisyren din. Jeg elsker den nye frisyren din. Ti mi daješ nadu. Du gir meg håp. Du gir meg håp. Du gir meg håp. Divim se tvojoj hrabrosti. Jeg beundrer motet ditt. Jeg beundrer motet ditt. Jeg beundrer motet ditt. Ti si svima nama inspiracija. Du er en inspirasjon for oss alle. Du er en inspirasjon for oss alle. Du er en inspirasjon for oss alle.
Cenim tvoju iskrenost. Jeg setter pris på ærligheten din. Jeg setter pris på ærligheten din. Jeg setter pris på ærligheten din. Imaš sjajan smisel za humor. Du har veldig bra humor. Du har veldig bra humor. Du har veldig bra humor. Tako sam srećan što te znam. Jeg er så heldig å kjenne deg. Jeg er så heldig å kjenne deg. Jeg er så heldig å kjenne deg. Tvarno dobro mirišeš. Du lukter veldig godt. Du lukter veldig godt. Du lukter veldig godt. Ne mogu da prestanem da mislim na tebe. Jeg klarer ikke å slutte å tenke på deg. Jeg klarer ikke å slutte å tenke på deg. Jeg klarer ikke å slutte å tenke på deg. Tako si pametna. Du er så smart. Du er så smart. Du er så smart. Sviđa mi se kako hodaš. Jeg liker måten du går på. Jeg liker måten du går på. Jeg liker måten du går på. Izgledaš predivno, kao i uvek. Du ser flott ut, som alltid. Du ser flott ut, som alltid. Du ser flott ut, som alltid. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Jeg liker måten du tenker på. Jeg liker måten du tenker på. Jeg liker måten du tenker på. Ti si pravi prijatelj. Du er en ekte venn. Du er en ekte venn. Du er en ekte venn. Sviđa mi se tvoja energija. Jeg liker energien din. Jeg liker energien din. Jeg liker energien din. Sjajan si primer svima nama. Du er et godt eksempel for oss alle. Du er et godt eksempel for oss alle. Du er et godt eksempel for oss alle. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Jeg liker selvtilliten din. Jeg liker selvtilliten din. Jeg liker selvtilliten din. Imaš najbolje ideje.
Du har de beste ideene. Du har de beste ideene. Du har de beste ideene. Divim se tvojoj upornosti. Jeg beundrer din standhaftighet. Jeg beundrer din standhaftighet. Jeg beundrer din standhaftighet. Tako si jedinstvena. Du er så unik. Du er så unik. Du er så unik. Volim tvoje video zapise. Jeg elsker videoene dine. Jeg elsker videoene dine. Jeg elsker videoene dine. Ti si zaista nešto posebno. Du er virkelig noe spesielt. Du er virkelig noe spesielt. Du er virkelig noe spesielt. Zaljubljen sam u tebe. Jeg er forelsket i deg. Jeg er forelsket i deg. Jeg er forelsket i deg. Ti si zrak sunca. Du er en solstråle. Du er en solstråle. Du er en solstråle. Divim se tvojoj spontanosti. Jeg beundrer spontaniteten din. Jeg beundrer spontaniteten din. Jeg beundrer spontaniteten din. Neodoljiva si. Du er uimotståelig. Du er uimotståelig. Du er uimotståelig. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Jeg liker entusiasmen din. Jeg liker entusiasmen din. Jeg liker entusiasmen din. Ti si visionar. Du er en visionær. Du er en visionær. Du er en visionær. Divim se tvom optimismu. Jeg beundrer optimismen din. Jeg beundrer optimismen din. Jeg beundrer optimismen din. Zaslužuješ zagrljaj odmah. Du fortjener en klem akkurat nå. Du fortjener en klem akkurat nå. Du fortjener en klem akkurat nå. Zaista uživam da provodim vreme s tobom. Jeg liker å tilbringe tid sammen med deg. Jeg liker å tilbringe tid sammen med deg. Jeg liker å tilbringe tid sammen med deg.
Uvek si tako fina. Du alltid så hyggelig. Du alltid så hyggelig. Du alltid så hyggelig. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Jeg elsker de nye skoene dine. Jeg elsker de nye skoene dine. Jeg elsker de nye skoene dine. Pred tobom je svetla budućnost. Du har en lys fremtid i vente. Du har en lys fremtid i vente. Du har en lys fremtid i vente. Volim tvoju kreativnost. Jeg elsker kreativiteten din. Jeg elsker kreativiteten din. Jeg elsker kreativiteten din. Ti si močna žena. Du en sterk kvinne. Du en sterk kvinne. Du en sterk kvinne. Tako mi je drago što smo se našli. Jeg så glad vi fant hverandre. Jeg så glad vi fant hverandre. Jeg så glad vi fant hverandre. Ti si veoma privlačan muškarac. Du en veldig tiltrekkende mann. Du en veldig tiltrekkende mann. Du en veldig tiltrekkende mann. Tako sam srećan što te vidim. Jeg så glad for å se deg. Jeg så glad for å se deg. Jeg så glad for å se deg. Imaš neverovatno telo. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Divim ti se. Jeg beundrer deg. Jeg beundrer deg. Jeg beundrer deg. Tvoji roditelji su sigurno ponosni na tebe. Foreldrene dine nok stolte av deg. Foreldrene dine nok stolte av deg. Foreldrene dine nok stolte av deg. Verujem ti. Jeg stoler på deg. Jeg stoler på deg. Jeg stoler på deg. Tvoj osmeh me uvek raduje. Smilet ditt gjør meg alltid glad. Smilet ditt gjør meg alltid glad. Smilet ditt gjør meg alltid glad. Znam da to možeš. Jeg vet at du klarer det. Jeg vet at du klarer det. Jeg vet at du klarer det. Ti si moja omiljena glumica. Du min favorittskuespillerinne.
Du min favorittskuespillerinne. Du min favorittskuespillerinne. Sviđa mi se način na koji pričaš. Jeg elsker måten du snakker på. Jeg elsker måten du snakker på. Jeg elsker måten du snakker på. Imaš reputaciju dobre osobe. Du har rykte på deg for å være en hyggelig person. Du har rykte på deg for å være en hyggelig person. Du har rykte på deg for å være en hyggelig person. Drago mi je što smo se upoznali. Jeg så glad vi møttes. Jeg så glad vi møttes. Jeg så glad vi møttes. Izgledaš fenomenalno. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Divim se tvojim retoričkim veštinama. Jeg beundrer din veltalenhet. Jeg beundrer din veltalenhet. Jeg beundrer din veltalenhet. Tako si ljubazna. Du så snill. Du så snill. Du så snill. Sviđa mi se tvoj naglasak. Jeg liker aksangen din. Jeg liker aksangen din. Jeg liker aksangen din. Izgledaš fantastično u toj haljini. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Volim te. Jeg glad i deg. Jeg glad i deg. Jeg glad i deg. Ti si sjajna plesačica. Du en fantastisk danser. Du en fantastisk danser. Du en fantastisk danser. Verujem ti. Jeg tror deg. Jeg tror deg. Jeg tror deg. Imaš dobar ukus. Du har god smak. Du har god smak. Du har god smak. Verujem u tebe. Jeg har tro på deg. Jeg har tro på deg. Jeg har tro på deg. Ti si neverovatno talentovana pevačica. Du en utrolig talentfull sanger. Du en utrolig talentfull sanger. Du en utrolig talentfull sanger.
Tako sam ponosan na tebe. Jeg så stolt av deg. Jeg så stolt av deg. Jeg så stolt av deg. Ti si najbolja mama na svetu. Du den beste mammaen i verden. Du den beste mammaen i verden. Du den beste mammaen i verden. Želim da te vidim. Jeg vil se deg. Jeg vil se deg. Jeg vil se deg. Tvoja sreća je zarazna. Gleden din smitter over på andre. Gleden din smitter over på andre. Gleden din smitter over på andre. Želim da se mazim s tobom. Jeg vil gjerne kose med deg. Jeg vil gjerne kose med deg. Jeg vil gjerne kose med deg. Ti si izvanredan otac. Du en enestående far. Du en enestående far. Du en enestående far. Želim da ti pomognem. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Tako si slatka. Du så søt. Du så søt. Du så søt. Volim tvoje oči. Jeg elsker øynene dine. Jeg elsker øynene dine. Jeg elsker øynene dine. Tako si zabavna. Du så morsom. Du så morsom. Du så morsom. Želim da te poljubim. Jeg vil kysse deg. Jeg vil kysse deg. Jeg vil kysse deg. Trebalo bi da budeš model. Du burde være en modell. Du burde være en modell. Du burde være en modell. Volim da radim s tobom. Jeg elsker å jobbe med deg. Jeg elsker å jobbe med deg. Jeg elsker å jobbe med deg. Donosiš radost onima oko sebe. Du gir glede til de rundt deg. Du gir glede til de rundt deg. Du gir glede til de rundt deg. Želim da te usrećim. Jeg vil gjøre deg glad. Jeg vil gjøre deg glad. Jeg vil gjøre deg glad. Ti si moj heroj. Du min helt.
Du min helt. Du min helt. Želim da te oženim. Jeg vil gifte meg med deg. Jeg vil gifte meg med deg. Jeg vil gifte meg med deg. Tako si charmantna. Du så charmerende. Du så charmerende. Du så charmerende. Voleo bih da živim s tobom. Jeg vil gjerne bo sammen med deg. Jeg vil gjerne bo sammen med deg. Jeg vil gjerne bo sammen med deg. Oduzimaš dah. Du enestående vakker. Du enestående vakker. Du enestående vakker. Želim da budem kao ti. Jeg vil gjerne være som deg. Jeg vil gjerne være som deg. Jeg vil gjerne være som deg. Želim da budem sa tobom. Jeg vil være sammen med deg. Jeg vil være sammen med deg. Jeg vil være sammen med deg. Ti si ljubav mog života. Du mitt livs kjærlighet. Du mitt livs kjærlighet. Du mitt livs kjærlighet. Ti si odličan učitelj. Du en kjempebra lærer. Du en kjempebra lærer. Du en kjempebra lærer. Hvala što si razgovarala sa mnom. Takk for at du snakket med meg. Takk for at du snakket med meg. Takk for at du snakket med meg. Hvala ti na podršci. Takk for støtten din. Takk for støtten din. Takk for støtten din. Hvala ti za svu pomoć. Takk for all din hjelp. Takk for all din hjelp. Takk for all din hjelp. Hvala ti na lepim rečima. Takk for dine gode ord. Takk for dine gode ord. Takk for dine gode ord. Hvala na gledanju mog videa. Takk for at du så videoen min. Takk for at du så videoen min. Takk for at du så videoen min. Learningphrases.com. Pretplati se na moj YouTube kanal.